Jeg overlater her med ordet til den som har fått det ærefulle oppdraget å åpne utstillingen. Og da måtte jeg jo gå åt hjemkommunen min. Du er vel litt for næs. Du kommer ikke fra Brumund. Nei, jeg vet ikke. Kunne ha gjort det, vet du. Du vet meg like gjerne på næs som i Brumund. Så det er ikke vært sånn. Så da går det for deg. Jeg overlater ordet til deg, og du kan få lov til å presentere deg selv, vet du. Vær så god. Ja, navnet mitt er da Anita Ille Sten, og jeg er ordfører i Ringsaker. Jeg har vært i det nå akkurat i 2 år, så har ikke sånn veldig lang erfaring. Nå ser på noen som har søtt i for meg, så har jo de søtt i en mannsander alle. Så første kvinnelig ordfører, så jeg kjenner jo ordføreren her i Løten veldig godt. Vi jobber mye sammen og har satt stor pris på det samarbeidet som vi har. Vi har jo hatt litt moro med at vi har sagt vi skulle flå sammen, altså 2 kommuner våre, så kan de i midten gjøre som de vil, men vi har funnet ut at det er ikke sikkert det, altså vi, at det blir så veldig populært i lengden. Først så vil jeg takke for invitasjonen. Jeg synes jo det er veldig hyggelig som ordfører, og ikke helt i nabokommunen heller, til å komme hit og åpne utstilling. Jeg sa til Bente Helin at jeg driver og går det litt i næringa, men det hun sa at jeg kunne leve fint med. Og så har jeg ikke minst stort å bevege meg over kommunegrensa da. Det er jo vært litt sånn at Ringsaker har vært beskyldt litt for å være seg selv nok, og har liksom ikke helt brydd seg så mye om dem på utsida, for at vi liksom er så store, men der kan jeg si at vi setter veldig stor pris på det samarbeidet vi har med nabokommunene våre. Løten, Stange, Hamar og Ringsaker er jo Hamar-region, det som vi kaller det, og det er viktig at vi 4 faktisk heier litt på dem, og er opptatt av å vise hvor bra det er å være her i Hamar-region. Jeg har altså nå satt og åpnet en utstilling av en lokal kunstner og gallerieier her på Natthagen. Han er lokal for meg også, ved at han da er fra Ringsaker. Så da blir det jo litt sånn ekstra dimensjon, og jeg skjønner jo at det er en grunn til at jeg da har vært spurt. På Kulturnett, jeg gikk inn der, det er jo sånn noen skal ha et oppdrag, at man skal undersøke litt og lese litt. Så, og kunstnerens informasjonskontor, så står det følgende om en Trond Einar. Der står det, billedkunstner som arbeider innen 2 uttrykksområder, landscapes and brainscapes. I mine landscapes arbeider jeg med landskaper ingen har sett. Jeg setter sammen fragmenter, opplevelser inn i et billeduttrykk. Akvarellen er et medium som ofte benyttes. I brainscapes beveger jeg meg inn i mine indre landskaper. Rytmiske mønstre, potteskår, elementer av gjenstander, planter og blomster. I mitt arbeid har aldri teknikk vært viktig, derimot uttrykket. Jeg har alltid arbeidet i teknikker relatert til vann. Han har jo en veldig bra utdannelse, både ved Statens kunst- og håndverkindustriskole i Oslo og Kunstakademi i Bergen. Og jeg er jo så heldig, så jeg har alt fått lov å være oppe og sett. Og jeg, når jeg på en måte da med dette sånn i bakhuset, så skjønner jeg hva han sier. Og at dette her, jeg skulle hatt mye bedre tid, så jeg må nok gå der sammen med dere andre også, for det er mye flott å se. Og så greien da å profilere seg som en kunstner fra innlandet, fra Hedmarken og fra Løten. Og han har via sine kunstverk bidratt til å sette Løten på kunstnerkartet. Han er jo veldig godt kjent for det at han har galleri i Natthagen, som han da har etablert. Og gjennom det, å etablere dette galleriet, så har han bidratt til at alle vi kan få gode kunstopplevelser i nærmiljøet vårt. Og har bidratt til et mer mangfoldig kulturliv på Hedmarken og i Løten. Han er en av landets beste akvarellister, og har deltatt med malerier og akvareller på mange utstillinger. Men dette er den første utstillingen han har her hjemme sin. For 10 år siden så hadde han da ei i Ringsaker, så han hadde jo ei hjemme da også. Han er... Det var i Furnes, det. Ja, ja, det var innenfor kommunegrensa, da. Ja, det var litt på gærne siden til Helma. Ja, det er jo skjønt at... Bor du... Det må så langt ut som hit. Ikke sant? Det er noe med det. For jeg har skjønt at det er noe med en elva i Brømdal. Dette har ikke jeg helt fått med meg. Jeg er sånn som jeg er, da. Nei, da skal vi lære det. Ja, han har jo vært innkjøpt til utsmykning i mange offentlige bygg og institusjoner. I distriktet og i landet for øvrig. Han har ikke vært innkjøpt av Ringsaker kommune, men det blir nå. Det kan jeg si, det blir nå.
Han har også lagt ned en betydelig innsats som ildsjel, blant annet i samarbeidsutvalget for kultur og fritid. Og jeg vet også at han fikk Løten kommunes kulturpris i 2006. Og jeg må si det, det ikke alle forunt å bli profet i eget land. Og det har han blitt. Jeg unner Løten å ha en så flott mann i sitt midte, men selvsagt så vil jeg passe på minnen på hvor han kommer ifra. Og at vi har god plass i Ringsaker, og det er store muligheter for å gjøre noe der også. Det er skummelt å si det her, det er mye Løten som gir, men det tåler jeg. Vi er alle heldige som kan komme hit en lørdag i november, kanskje midt i begynnelsen av julestria, og oppleve kvalitetskunst. Tenk hvor fattige vi hadde vært i alle hvis vi ikke hadde hatt kunst- og kulturuttrykket og snu oss mot. Det er en plass du både henter motivasjon, du kan hente stillhet, og du kan hente glede, og du kan hente stor irritasjon. Det er et krydder i hverdagen, for kunsten den engasjerer, den motiverer og den irriterer, men slik bør det være. For det er noe med at vi som mennesker ofte faller ned i et lite spor, og der går vi, og der har vi det litt sånn trygt og godt, og da er det bra at det er noe som gir oss et påfyll. For den er med å bryte grenser, og den er universell. Vi kan ha glede av det sammen, den samme opplevelsen, uansett bakgrunn, kultur, språk eller kommunetilhørighet. Og i kulturen og kunstens verden så behøver du ikke ha de rette svarene. Du kan bare være der, og så kan du se og oppleve og faktisk mene noe utifra hvem du er og hva du står for. Så nå er det våres tur da, alle sammen, til å kunne få lov å ta denne runden i Trond Einar sin verden, og se hvordan vi opplever den. Så da er det en stor glede for meg, på vegne av kunstner og gallerieier, å åpne denne utstillingen. Tusen takk. Så hyggelig. Da får vi bare dere stige opp i andre etasje. Og Eime som allerede hadde en rød prikk, tror jeg. Så skal jeg ikke spurte deg bare. Ja, det er det.